Den eldste sønnen holder et våpen. Han bare 18 og kløner. Faren vil vise, men vet ikke hvordan. De mange som står slik med rifler for første gang. Gutten og faren ikke alene. I Oslo, i Brussel, i Wien. Riflene blir med hjem, legges på bordet. Småbrødrene ser undrende på dem. Jeg rydder dem vekk, sier faren. Nei, sier moren, la våpnene bli. Vi trygge med dem nære, sier hun, som alltid tenkt at hun pasifist. Og hun ikke alene. I Stockholm, i Bern, i Paris. Så kommer den første natten med et ulende hyl. Familien søvndrukner opp, ramler ut av døren, løper i takt med hverandre og resten av byen, livredde og alene, i London, i Roma, i Lisboa. Dypt under jorda kryper de sammen. Den eldste klamrer seg til mobilen og kjærestens ord, til nettet forsvinner. Faren forsøker å synge, men sangen stagger ikke tårene fra hans egne sønner og alle de andre som gråter alene i Praha, i Riga, i Vilnius. Sola skarp, gaten et krater. De skynder seg hjem, finner mat og pass, pakker hastig en sekk, treffer naboen i trappen. Jeg blir her, sier hun, som veldig mange andre. Sorgtung, sint og alene. I Tallinn, i Zagreb, i København. Stille stanser de ved stasjonen, en uadskillelig klump av armer og bein. Vi fem, sier moren, mens de klemmer hverandre. Stryker over hår og kinn, nekter å slippe. Sammen og uendelig alene. I Berlin, i Warszawa, i Budapest. Så går moren og barna mot togets kaos. Den eldste og faren står igjen. Moren snur seg en siste gang. Ser hvor små de de to, både sønnen og faren. Men sterke og ikke alene. Nei, ikke alene i Kiev.